Alaien, ja. I dag står vi oppe på Synneshaugen igjen. Det gjør vi fordi det skal handle om sankthansaften i Bergen i gamle dager. Og det var her oppe mellom Naturhistorisk og Johanneskirken den ble feiret. Og i gamle dager så var sankthansaften byens store festdag. Ja, bålbrenning for å feire midtsommernatt er jo en tradisjon med lange røtter tilbake til hedendommen. Bålene skulle nemlig hjelpe livgivende krefter i naturen ved sommersolverv. Dette var jo et viktig vendepunkt i naturens syklus. Bålene som lyste opp åker og eng skulle holde onde makter borte og sørge for en god innhøsting. Ja, etter at kristendommen ble innført, forsøkte kirken å kristne midtsomernattsfeiringen. Og allerede på 400-tallet ble dermed den 24. juni satt som minne- og festdag for Johannes døperen. Og kvelden før, den 23. juni, ble til sankthansaften. Den 24. juni forble faktisk helligdag i Norge helt frem til 1770. Og sånn skulle det jo selvfølgelig fremdeles vært. Sankthansfeiringen er også gammel i Bergen. Og selv om vi bergensere i dag markerer sankthansaften på ulike måter, var likevel feiringen større i gamle dager. Tidligere var det dessuten Synneshaugen, som jeg var inne på i sted, som var det store samlingsstedet. Og ja, vi vet jo da at det foregikk bålbrenning så langt tilbake som til 1600-tallet. Her oppe da. Ja, festforberedelsene i gamle dager startet også tidlig. I ukesvis før sankthansaften samlet nemlig bergensguttene brannskatt. Det vil si mer eller mindre løst trevirke fra byens smug og sjøgårder. Ja, brannskatten kunne være alt fra gamle båter til vanntønnene som man var påbudt å ha utenfor husene i tilfelle brann. Disse ble jo selvfølgelig rappet av guttene. Både politiet og huseierne lukket gjerne øynene for denne innsamlingen. Dagen før sankthansaften ble brannskatten da slept opp på Synneshaugen og opp til den såkalte Sankthanshaugen. Denne lå da akkurat i dette området som vi står i akkurat nå da. Og det var egentlig i dette området veldig mye av sankthansfestlighetene foregikk. Her ser dere et bilde av området etter at kjøpmann Fredrik Frøyseth i 1820-årene fikk reist en vindmølle her på stedet da. Vel, tilbake inn til guttene. Hver guttebande hadde sitt eget bålsted, og satte da sin ære i å ha det største bålet, ja, selvfølgelig. Og lykkeligst var de som hadde kapret en gammel båt, som ble da stilt på høykant i bålet. Allerede fra sankthansmorgen var det travel aktivitet i byen. Ja, hummer var fast rett på bordet hos borgerskapet, og denne skulle jo handles hos havstrilene på torget, så der var det om å gjøre å få tak i den da. Byens kurvemadammer strevde og slepte seg gjennom byen med varene de ville selge. De ville jo selvfølgelig selge det i forbindelse med festlighetene her oppe på Nygårdshøyden, eller Synneshaugen. Og byen den sydet da liv tidlig på morgenen. Om ettermiddagen begynte folk å strømme opp mot Synneshaugen. Langs tilkomstveiene hadde ungdom fra lavere klasser satt opp ulike æresporter eller portaler av unge bjørketrær, så det var pyntet med girlandere. I midten av disse portalene hang det en peonblomst, og her tigget de unge og forbipasserende om en skilling i porten. Andre barn gikk rundt med kranser og tigget om en skilling i kransen. Vi skjønner at dette er en helt annen tid, fattigdommen var stor. Og disse kurvekonene hadde jo med seg godsaker da, som ble solgt da fra kurver og bord. Og det var vanlig å få kjøpt røkelaksremser, blåkokte egg kalt jompeegg, pepperkaker og spekulasi. Det er da en slags kakemann, men også sukkertøy som brystsukker og en såkalt skoflikker var det jo mulig å få kjøpe. Både familier og tjenestefolk deltok i feiringen på Synneshaugen. Men også byens originaler var til stede. Bergensforfatteren Elisabeth Welhaven forteller for eksempel om fylliken Endregården som aldri var edru som var med, Karen Oldervåg med den skitne kjeften som var til stede, og Grale Brose som gikk rundt med blomster i håret også, som var fast innslag på høyden. Men også andre fant veien opp til Synneshaugen. Sånn som for eksempel militære, flokker med eksotiske utenlandske matroser, ja, en og annen bortkommen stril, eller en festkledd nordlending.
Det var så populært å prøve å lure disse nordlendingene for penger. Ja, mangfoldet var så på stort at tilreisende kalte den bergenske sankthansfeiringen for et karneval. Og dette Dreyer-prospektet dere ser her viser jo sankthansfeiring på Synneshaugen i gode gamle dager. Dreyer omtaler nettopp motivet som karneval i Bergen, eller Sankt Johannes aften anno 1818. Men her var også andre aktiviteter da, som mange deltok i. Her var selvfølgelig både felespill og springdans som vanlige innslag. Og det samme var 20-gutter som smalt av fyrverkerier eller hadde med seg pistoler for saluttskyting. Kveldens høydepunkt var jo allikevel bålbrenningen da. Denne startet med båltenning på Sandviksfjellet. Deretter ble det tent bål på de andre byfjellene. Og til slutt så ble ilden tent på Synneshaugen til jubel og hurrarop fra store folkemasser. Ja, utover natten så gikk jo da finfolket hjem under Nygårdsalléens løvkronede buer. Det er litt flott. Mens menigmann fortsatte da festen inne i små timer. Og vi både hører og ser i gamle skisser at dans, hallingkast, fyll og slagsmål var vanlig. Og Welhaven, forfatteren igjen, forteller også at husets hunder pleide å være til stede. Slik som vi ser da i dette øyeblikksbildet fra midtsommerfesten. Ja, bålbrenningen på Synneshaugen holdt fram til 1887, da ny bebyggelse og et påbud om brannvern satte en stopper for tradisjonen. Også skuespillerne deltok i sankthansfeiringen. Her er det skuespillerne ved det gamle teateret på Engen som er klar for fest. Og bildet kan være tatt i forbindelse med en festforestilling på sankthansaften i 1901 til inntekt for svakelige folkeskolebarns ferieopphold. Ja, Fiffen feiret jo også sankthansaften. Her ser dere et bilde fra feiringen hjemme hos keiser Wilhelm den annens gode venn, paraplymaker Christian Eriksen i Trulsheim i Nygårdsviken på Laksevåg i 1905. Vel, det var litt smådigresjoner her. Men på begynnelsen av 1900-tallet klaget gamle bergensere også over at sankthansaften ble feiret mindre spenstig enn før. Man kan likevel spørre seg om dette egentlig var sant. Her ser dere en liten gjeng unger på et sankthansopptog i Nygårdsparken i 1909. Vel, uansett, vi vet at bålet forsvant på Synneshaugen. Etter hvert ble det Laksevåg som overtok ansvaret for sankthansfeiringen. Bål på Laksevåg var det allerede på 1700-tallet. Men Laksevågsfeiringen kom liksom mer til sin rett når festlighetene forsvant fra Synneshaugen. Ja, nå er vi jo kommet ut her på Laksevåg. Så dere ser, her er det jo normalt et kjempefint bål på sankthansaften. Og det er jo her etter hvert sankthansbålet kom da. Selv om her har jo vært tønnebål på, ja, sikkert i overkant av 30 meter høyt, så blir det sannsynligvis ikke like flott feiring som den som de en gang hadde på Synneshaugen. Så det var historien om hvordan vi feiret sankthans i gamle dager.